Det er straks politisk debatt her. Før det så skal Christina Bu, som er generalsekretær i Norsk Elbilforening, kort innlede om hvordan man skal få, hold dere fast, 400 000 elbiler innen 2020. I 2011 så jobbet jeg i Zero, Miljøstiftelsen Zero, og da gjorde vi et lite regnestykke, da var det 4 000 elbiler i Norge, og da gjorde vi et regnestykke der vi baserte oss på hvor stor økningen hadde vært de siste årene når det gjaldt elbilflotten, og fant ut at i 2019, da ville man ha 100 000 elbiler i Norge. Men det kom altså 3 år før, og det er jo veldig løfterikt. Så da skal du fortelle meg, Christina Bu, hvordan man skal få 400 000 elbiler i løpet av 3 år. Takk, Anne. Jeg går rett på. Norske politikere har et mål om at det ikke skal selges noe annet enn nullutslippsbiler når det gjelder nye biler etter 2025. Det er 9 år fra nå. Det er ambisiøst, og det er krevende, men det er mulig. Men jeg tror at skal vi nå et sånt mål, så er det viktig også å ha delmål. Delmål er veldig viktig i klimapolitikken. Og Elbilforeningen mener at det delmålet bør være 400 000 elbiler i 2020. Skal man ha tydelig mål, så må man også ha en plan for å nå de målene. Og derfor tenkte vi at vi skulle legge fram en plan for dere. Forslag til topp 10 tiltak for at vi skal nå disse målene. Punkt 1. Øk forskjellene mellom utslipp og nullutslipp ved kjøp. Videreføre nullmoms og fritak for engangsavgift. Ved kjøp og leasing, ikke glem leasing, vri mot høyere CO2-avgift i engangsavgiften, altså fjern heller på vekt og effekt og mer på CO2, og innfør avgift fra første gram. Videre, trapp ned på vektfradraget for ladbare hybrider, og det må komme allerede i revidert. Det er svært viktig. I budsjettet så står det så fort som mulig og helst i revidert. Det må komme revidert. Punkt 2. Behold fordelene ved å bruke og eie elbil. Prinsippet om at forurenser betaler er viktig. Så det å øke differensiering mellom fossilbiler og elbiler ved bompasseringer, parkering og ferje er viktig. Vi vet at bom som en fordel er den fordelen som er aller viktigst av disse bruksfordelene når folk vurderer om de skal kjøpe elbil. Så den bør det være fritak for, i hvert fall frem til 2020, og så kan man begynne nedtrapping, men da bør også differensieringen øke. Fortsatt kollektiv tilgang og fritak for årsavgift. Punkt 3. Lag en plan for et storskala ladenettverk. Elbiler duger ikke uten strøm. Vi må sko oss for en kraftig opptrapping av salg av elbiler. Det er det vi ønsker. Da må vi også forberede for det. I dag har Enova tatt ansvar for hovedveinettet, men det er også mye vi må gjøre når det gjelder lading på de andre veiene. Vi må ha en klar strategi og ansvarsfordeling, både nasjonalt og lokalt. Både når det gjelder normallading, eller hva skal vi kalle det, saktere lading, og hurtiglading. Og offentlig finansiering er nødvendig når det er geografisk ikke et marked for å sette det opp, og også når det skal være i forkant. Heldigvis så ser vi nå i Norge at det begynner å skje noe kommersielt på det å installere hurtigladestasjoner. Det er noe vi får mest oppmerksomhet fra utlandet på, fordi at det diskuteres veldig mye utenfor Norges grenser fortsatt. Er det noe business case i å sette opp hurtigladestasjoner? I Norge har vi nå rundet 100 000 elbiler, og nå begynner vi å se at det foregår. Så det er et lyspunkt. Punkt 4. Bygg lynladestasjoner og tenk stort. Spesielt på de hovedveistrekningene og de viktigste områdene, så må man planlegge for store ladestasjoner. Det betyr mange ladestasjoner, slik at vi slipper køproblematikk og mye hurtigere hurtiglading. Anita nevnte at mange av bilprodusentene nå har gått sammen om å planlegge for 350 kW hurtigladere. Det som er normalen i dag er 50. Så vi snakker en kraftig opptrapping av hastighet. Og så må man da utrede eventuelle utfordringer ved et sånt storskala ladenettverk. Effekttariffen bør tilpasses hurtiglading.
Punkt 5. Tilrettelegg for lading i parkeringsanlegg. Få på plass krav til lading i alle nybygg. Ikke vent, det må bare på plass. Det betyr ikke at det skal henge ladebokser overalt, men det bør være tilrettelagt sånn at det lett kan settes opp. Lovfest rett til lading i borettslag og sameier. Det finnes for eksempel i California. Der er det sånn at hvis ikke det er en saklig grunn for det, så kan man ikke nekte en beboer å på en måte sette opp ladestasjon. Og innfør en rådgivningstjeneste og en støtteordning. Det er disse spørsmålene vi får. Vi får en haug daglig. For det første vet ikke folk hvordan de skal gjøre dette. Og mange får også beskjed at de ikke får lov. Så dette er et utrolig behov for. I Oslo så er 70% av boligene våre leilighetsbygg. Vi klarer ikke å få alle bilene over på strøm hvis ikke vi løser den utfordringen her. Punkt 6. Prioriter nullutslipp i byene. Innfør nullutslippssoner snarest. Øk antall kommunale parkeringsplasser reservert for nullutslippsbiler fortløpende. Det betyr ikke at du skal øke antall parkeringsplasser, men at man tar gradvis litt flere og flere som er reservert for nullutslippsbilene. Blir det fullt i kollektivfeltet? Ja, da kan man innføre en samkjøringsregel. Det gjør også at transporten totalt sett går ned. Still krav til taxi og varebil. Øk CO2-komponenten i engangsavgiften. Vi betaler i dag en forholdsvis liten prosent av det personbiler gjør. Øk den. Still krav til nullutslipp i offentlige innkjøp og løyver. Sett opp dedikert ladeinfrastruktur. Dette her snakker vi næringslivet. De har ikke tid til å vente i kø. De har egentlig som regel ikke forbrukeren heller, men de er litt mer tilbøyelige til å kunne gjøre det. Og krev nullutslipp når det gjelder taxi og varebil i byene. Punkt 8. Sats på næringsutvikling og økt kompetanse. Befolkningen er konservative når de velger bil, og det er et stort informasjonsbehov, og det øker. For at nå har vi overvist de som var de letteste å overvise, de 100.000 første. Det blir mer krevende nå fremover. Her gjør vi i Elbilforeningen en veldig god jobb. Vi gjør så godt vi kan med å spre informasjon. Men det er foreløpig ingen fra offentlig side i Norge som er på ballen når det gjelder informasjon. Vi ser at i andre land, i England for eksempel og andre land, så prioriterer de det sterkt. Mer forskning, det er viktig. Og det ligger store muligheter også for å skape arbeidsplasser innen elektrisk mobilitet i Norge. Punkt 9. Vis at Norge mener alvor. Jeg vil bare også si litt om at det er utfordrende det vi skal få til. Dette er bilmarkedet i Norge i 2016. 50% av bilene vi kjøper er mellomstore og store biler. Per i dag så tilbys det kun Tesla i de markedene. Og nordmenn kjøper store biler. Og derfor må vi få bilprodusentene til også å produsere type Passat og disse bilene her, hvor du kan ha bikkjeburet baki og tre barn og alt det der. Ellers så er det svært krevende å nå de målsettingene vi har. Så verden ser mot oss. De gjør det, og verden og bilprodusentene ser mot oss. Vårt marked bidrar til å overbevise bilprodusentene til å satse, og også da produsere elbiler i flere klasser. Og her skal vi i Elbilforeningen også fortsette å gjøre så godt vi kan. Vi møtte mer enn 10 bilprodusenter internasjonalt i fjor, og dette er noe av det vi tar opp med dem. Markedet vårt ønsker disse bilene. Til slutt, punkt 10. Styrk vårt internasjonale arbeid. I Elbilforeningen mottar vi 2-3 internasjonale besøk i uka. Norge har et ansvar for å dele vår erfaring og vår kunnskap med verden. Og det er et skrikende behov og en voldsom interesse for dette her. I februar arrangerer vi Nordic EV Summit. Kjempespennende konferanse med mange internasjonale foredragsholdere. Og det er kjempepågang fra andre land som nå melder seg på.